Vestfold krematorium, som ligger ved E18 utenfor Stokke, stod ferdig høsten 2010 og et av de mest moderne krematoriene i Norge. Under planleggingen ble det blant annet lagt vekt på at vi stadig får flere religioner i Norge, og at mange ønsker livssynsnøytrale seremonier eller andre typer seremonier enn det som har vært vanlig. På Vestfold krematorium prøver vi å tilpasse oss dette, blant annet ved at vi har et eget seremonirom med plass til 35 personer. Dette kan benyttes av alle. Det er mange måter å gjennomføre en gravferd på. Man kan ha ulike typer seremonier tilpasset tro, livssyn, personlige ønsker og ut fra hva som passer for den enkelte familie. Det er for eksempel mulig å ha selve seremonien i en kirke, og så følge kisten etter bårebilen til krematoriet. Kremasjon kan også gjennomføres før seremonien. Da kan man velge urneseremoni i stedet for kisteseremoni. Denne seremonien kan avsluttes med at urnen føres til graven. Noen ønsker å avslutte seremonien ved at kisten forlates i selve seremonirommet, mens atter andre ønsker å overvære at kisten settes inn i kremasjonsovnen. Vi har tilrettelagt for at det å overvære en kisteinnsetting skal være så verdig som mulig, og vi lar også alltid kistedekorasjoner følge med kisten inn i kremasjonsovnen. Etter avtale, og når det er praktisk mulig, kan urnen settes ned på gravplassen samme dag som kisten ankommer krematoriet. Slik kan dagen avsluttes med urnenedsettelse. I de tilfellene der kisten ankommer krematoriet uten følge av pårørende, settes den i et vakkert kisterom sammen med øvrige kister som venter på kremasjon. Etter kremasjonen er pårørende også velkommen til å besøke urnen mens den oppbevares hos oss. Her kan dere sitte ned og minnes deres kjære. Noen ønsker å hente urnen selv, og mange setter pris på å sette av litt tid til ettertanke og refleksjon i seremonirommet før man drar fra krematoriet. For å gjennomføre selve transporten på en skikkelig og litt enklere måte, har vi utviklet bæreanordninger som sikrer trygg transport, men mange overlater til begravelsesbyrået å ordne med henting av urnen. Det er altså mange måter å gjennomføre en gravferd på, og for de som velger kremasjon prøver vi i størst mulig utstrekning å gjennomføre seremonien i tråd med de etterlattes ønsker, kultur og religiøse overbevisning. Har dere spørsmål om hva som er mulig, kan dere enten spørre gravferdsbyrået eller ta direkte kontakt med Vestfold krematorium.